I started studying elephants in Africa when I was 19 years old, and I have been studying elephants and working for their conservation and welfare for 35 years now. I've worked with the longest study of elephants in the world, and have studied elephant social behavior, their communication, and more recently, looking into how elephants think, their cognition. Det vi prøver å bidra til helt overordnet er at vi har elefanter også i fremtiden. I den forstand at vi jobber med conservation, altså vern i naturen. I tillegg så jobber vi mye med elefantvelferd, som jo da innebærer at vi prøver å bidra til at de elefantene som er i fangenskap av en eller annen grunn, har et bedre liv enn det de har i dag. NOAH for dyrs rettigheter har jo jobbet for dyrefri sirkus i snart 25 år nå. Og i løpet av den tiden så ser vi jo at stadig flere land har fått forbud mot dyr i sirkus, og spesielt mot elefanter i sirkus, av dyrevelferdshensyn. NOAHs politiske arbeid for dette fikk egentlig et gjennomslag i stortingsmeldingen om dyrevelferd som kom i 2003. Der ble det pekt på problemene for elefanter spesielt. Og vi kom også i kontakt med Elephants Voices, elefantforskere, som vi da satte i kontakt med Mattilsynet. Og det resulterte i at Mattilsynet i 2009 foreslo et elefantforbud. Og i den høringsrunden som fulgte, så viste det seg at alle faginstanser som har med dyrevelferd å gjøre i Norge, støttet Mattilsynet i et forbud mot sirkuselefanter. Det vil si Veterinærinstituttet, Veterinærforeningen, Rådet for dyretikk, Vitenskapskomiteen la også frem en uttalelse i forhold til dette. Så det er en massiv faglig støtte for et forbud mot sirkuselefanter i Norge. In the wild, elephants are always active. They're very curious animals, and they have an extraordinary sense of smell, and you can see their curiosity actually through their trunk. Unlike us, they don't use their eyes as much, so anything that they're interested in, they point their trunk in that direction. Sometimes it's very obvious, they reach out to sniff something or put their trunk up in the air. But sometimes it's quite surreptitious, but they're always checking out their environment. And in the circus, it's quite interesting because there they want to keep total control over the elephant. What I've seen of elephants in circuses is that they're very, very sad. And it's not surprising because these are animals that are highly intelligent. They're capable of empathy, of understanding how another individual feels. They're self-aware. So when you take a very social animal like that, intelligent social animal, and you put it on chains for most of the day, 23 hours of the day, you don't allow it to interact with any other individuals, of course it feels sad, and they look sad. They look very sad in the circus. Landbruksdepartementet trenerte denne saken i 2,5 år før Senterpartiets daværende landbruksminister sa i 2012 at han ikke ønsket et forbud mot elefanter allikevel, på tvers av alle faglige råd og uten noe som helst begrunnelse. Det som så skjedde var at Mattilsynet fikk i oppdrag å lage regler for hold av elefanter i sirkus. Blant annet så skulle elefanter ikke holdes alene, og man skulle heller ikke lenke dem fast. Men det vi ser i praksis er jo at selv om det er flere elefanter i et sirkus, og selv om de ikke står lenket fast annet enn i transportvognene, så er det akkurat det samme livet for elefantene. Det er samme totale kontroll, det er samme mangel på bevegelsesfrihet, mangel på sosial atferd, mangel på all atferd som er viktig for elefanter. Og man ser også at i høringsrunden så svarte alle faginstansene igjen at de ikke gikk inn for å tillate elefanter i sirkus. Og Mattilsynet gjorde så noe som de ikke har gjort tidligere, og det er å gi et klar beskjed til departementet at de ikke egentlig faglig sett gikk god for denne forskriften, men fortsatt ønsket forbud mot elefanter i sirkus. Looking at a circus elephant and comparing a circus elephant to a wild elephant, they're like two completely different animals.
I hardly see anything I recognize other than the shape of the animal. I don't see anything I recognize in the behavior. Basically, a circus elephant is not allowed to behave like a normal elephant. Just imagine standing in one place for 23 hours and the kind of weight that an elephant has on its feet and how that probably makes the elephant feel. And what you tend to see in the circus is that they will start swaying back and forth, and which is called stereotypic behavior. And that sort of behavior is never seen in the wild. And it probably results in the beginning from, you know, when a calf is first put on chains, that feeling of wanting to take a step and not being able to. So this kind of, you know, that's all they can do, is to take a step forward, take a step back, or from side to side. And elephants will spend 50% of their time or more in this stereotypic kind of mindless behavior. And it probably is just, in a way, a relief from the terrible boredom that they have and the pain that they feel in their legs. So a lot of people say, oh, stereotypic behavior is just, that the elephant is relieving itself, or that it's in anticipation of food being brought or something. That's not the point. The point is, it shouldn't be behaving like that in the first place. It's totally abnormal, and it's a consequence of living a life that is not meeting its needs. Sirkus har over 100 reisedøgn i løpet av en sesong, så sier det seg selv at store deler av denne tiden tilbringer faktisk dyrene i transportvognene sine ute på veiene. Altså, konteinerne er såpass trange at elefantene har minimal bevegelsesfrihet og knapt nok kan snu seg. Det kan naturligvis ikke oppfylle deres adferdsbehov, og når de ikke transporteres, så står de gjerne på arealer som begrenses av størrelsen på en fotballbane eller parkeringsplass. Det kan heller ikke tilfredsstille elefantenes naturlige behov. When you are working with an elephant around, you know, in a city, in an urban environment with a lot of people who don't know anything about elephants, and you're asking that elephant to perform exactly how you want it to, and to do all sorts of unnatural behavior, and exactly when you want it to, then you're in a situation where you are forcing an animal much larger than yourself to do things that maybe it doesn't want to do. And the result is that you have to have total control. And how they do that with an animal much larger is through force, and through abuse, and through violence. Det er ren rutine å trene elefanter med smerte. Spesielt så er det et redskap som kalles elefantkrok, eller bullhook på engelsk. Det er et redskap som alle sirkuselefanttrenere bruker regelmessig. Og Noah har filmet bruk av dette redskapet i norske sirkus, og det er liksom en integrert del av det elefantene opplever. They will use a bullhook in the anus of an elephant, inside its mouth, around the lip of the elephant, which is highly sensitive, you know, on its feet. So it certainly feels a bullhook, and you can see that the elephant finds it painful because it responds. It avoids the bullhook whenever it can. People tend to think that it doesn't hurt the elephant to be poked because it has such thick skin. But you have to remember that an elephant feels when a fly bites. It has very, very sensitive skin.
training of circus elephants is really gruesome. They are removed from their mothers at about a year and a half old. Normally elephants in the wild are suckling from their mothers until they're 4 years old. And then thereafter, if they're females, they stay with their mothers for life. And if they're males, they leave at about 14 years old. But in the circus, they are forcibly separated from their mothers. They use another elephant to pull the baby away, screaming. They then tie the baby up with the ropes on all four legs and leave it there until it stops pulling against the ropes before they start training it. Sometimes that can take up to 6 months with the baby pulling it against the ropes. Once it stops pulling, then they start this training process. Using bull hooks, the calf is surrounded by perhaps 6 men. And they will rope the elephant up, use bull hooks to, for instance, to get it to lie down, to teach it to lie down. It's a very abusive training process. Sirkusbransjen en internasjonal bransje. De dyrene som opptrer i Norge, de turnerer også i andre europeiske land. Så elefantene vi ser i Norge kan for eksempel være i Frankrike i vinterhalvåret og opptre der. Så hvis vi i Norge godtar å vise frem elefanter i norske sirkus, så må vi erkjenne at vi delaktige i hele prosessen som ligger bak det å trene en sirkuselefant til å bli en sirkuselefant. Det NOAH nå jobber for, det å få den nye regjeringen til å innse at det feil å se bort fra faglig råd, feil å se bort fra den informasjonen man faktisk har om hvordan elefantene lever og hva de har gjennomgått. Det gjør vi parallelt med at vi prøver å engasjere lokalpolitikere i å få lokale forbud mot fremvisning av elefanter. Her i Norge har jo da Mattilsynet kommet med et forslag til departementet som markerer veldig klart at elefanter ikke hører hjemme i sirkus, og det jeg veldig glad for. NOAH jobber for et forbud mot elefanter i sirkus. Vi jobber for å overtale elefanteierne til å omplassere elefantene til sanctuaries hvor de kan få et liv, hvor de faktisk kan få bevege seg og utfolde seg. Og vi jobber også for dyrefrie sirkus, for heller ikke kameler, hester og lamaer får tilfredsstilt sine naturlige behov på en parkeringsplass og i transportvogner. De mest populære sirkus i verden dyrefrie sirkus, for eksempel Cirque du Soleil fra Canada. Og også i Norge så har man jo fått en oppblomstring av nettopp sirkus som ikke tvinger dyr til å underholde, men bare basert på frivillige artister. We should pass laws that prevent them from being in circuses. I'm very pleased to see that Norway is moving in this direction, but I hope that they do so quickly because there are elephants suffering in Norwegian circuses. They're not very many, but that doesn't matter. This is a very simple thing to do, and they deserve better treatment. Vi ser jo hvilken vei det går. Stadig flere land får forbud mot elefanter i sirkus. Det blir en større bevissthet også i Norge. Fagfolk tydelige på at elefanter ikke har noe som helst i sirkus å gjøre. Så til slutt vil det bli forbudt. NOAH håper bare at Norge ikke vil bli en av de siste landene som gjør dette vedtaket, men at vi kan vise at vi med på den positive utviklingen som NOAH skjer i hele verden.